Takk til utenriksministeren for klare, gode svar på interpellasjonen. Også en klar støtte fra min side på den virkelighetsoppfatningen som utenriksministeren har. Den deler jeg fullt ut. Det slik jeg vurderer det, positive og negative saker. Det negative og mest negative for øyeblikket den forverrede situasjonen for menneskerettigheter på Sri Lanka. Det gjelder spesielt i forhold til journalister, medias rolle på Sri Lanka, muligheten for å få frem et alternativt budskap til hva regjeringen gjennom sine mediedominerte kanaler gir uttrykk for. Det andre gjelder det sivile rommet, hvor også menneskerettighetsaktivister en del av det, som oppfatter at deres mulighet for å være i opposisjon til regimet blir stadig mindre, og rommet blir stadig trangere. Det andre det jeg mener det aller viktigste og mest sentrale, nemlig forhandlinger. Forhandlingene slik jeg vurderer det, nærmest i en komplett stillstand. Det svært lite som skjer, og det en svært liten vilje til å få reelle kompromiss og diskutere de mest fremtredende og viktigste spørsmålene. Uten at vi får på plass forhandlinger med vilje til kompromiss, så vil konflikten vedvare. Det per nå mye som tyder på at regjeringen Rajapakse ser det som i deres interesse å fortsette den stillstanden, ettersom at de var de militære seierherrene. Da glemmer de fullt ut, og igjen mener jeg at det deles nå av også indiske politikere, indiske meningsbærere, at den forverringen som har funnet sted, både i forhold til demokrati, i forhold til menneskerettigheter, regjeringens eget arbeid og egne problemer. Så har jeg ikke noe problem med å slutte meg til de positive sidene. Slutt på krigshandlinger, bortfall av terroraksjoner, usedvanlig positivt, en bedret humanitær situasjon for store deler av øya, og nært sagt hele deler av øya. Det også en ganske stor økonomisk vekst, selv om veksten meget skjevt fordelt, og det ikke tvil om at det et ønske fra regjeringen å gi økonomiske positive sider til en del av sine egne. Så det spørsmål om eiendomsrett og spørsmål om tvangsflytting, som igjen helt sentrale og klare menneskerettighetsbrudd når man blir kastet bort fra land man har hatt i generasjoner, og hvor det tvangsflytting som finner sted. Men igjen, jeg mener det viktigste Norge kan bidra med, i de fora vi til stede, å snakke opp og frem forhandlinger og kompromissets vilje og offervilje.